partners, ja partners. Han slåss, han kjemper, han slåss og kjemper, ja partners. Han liker han. Du vet hva han gjør, du vet hva han gjør. Han liker partners, husk det. Det var ikke bare guiden som forsvant, var mamma også. Mamma ble sugt opp i himmelen. Jeg var livredd. Men jeg måtte bare gå inn i pyramiden. Jeg gikk denne lange veien. Når jeg kom bort hit, kom det nesten et spyd inn i hodet mitt. Jeg måtte redde dem. Så sto jeg opp. Og så sa Bartnes. Det var sikkert bare en sånn rar drøm, sikkert. Det er deilig å ha for det. Det var så rart drøm, altså. Det var Egypt, det var rar drøm, altså.